Alex. Alex har sovna. Nå er jeg mye dårlig, ass. Fortsetter dette, så drar jeg. Har det vært så mye ræl sett på den scenen der? Jeg er så kokt i skallen. Jeg er så lei av eksa. Nå må det komme noe bra snart. Hvorfor kommer det ikke noen med fly? Det er så kjempespennende. Hva er dette for noe? Modellfly. Det gikk rykter om at du kjedet litt innimellom her, så jeg kom til å få show litt spesielt for deg. Ja, så bra. Jeg elsker fly. Ja, det vet vi. Ja. Jeg er helt sånn nerdete når det kommer til fly. Jeg spotter de på himmelen og har egne applikasjoner på iPhone som forteller meg hvilke fly det er. Ok. Skal du fly det her inne? Ja. Kommer det til å gå bra? Ja, håper det. Wow! Ok, alt er klart. Vær så god. Åh, det er kult at han sa det. Ja, det er veldig gøy. Spennende. Du stopper og staller fly i lufta. Du drar på. Du en millimeter unna og treffer meg midt i pæra. Helt nydelig. Og jeg vet hvor vanskelig det er. Og det fikser du bare helt supert. Takk for det. Jeg måtte seife litt siden det første gang med det flyet der nå. Så. ja, jeg ser. Altså, jeg føler du er ganske barnslig, men det er jo de fleste menn. Jeg synes det var dritfett, ja. Jeg følte meg som unge på Tivoli. Ja, når du var... Jeg fikk helt noia. Ja. Men nå er jeg mann, da. Og jeg er barnslig. La oss stemme, da. Ja, da skal jeg stemme først. Jeg elsker fly. The Aviator. Whatsoever. Jeg sier ja. Jeg synes det var dritfett, men jeg må si nei. Det er jo helt ulogisk. Nei, men veldig bra data, jeg sier nei. Han må videre. Tenk hva kul dette her blir, da. Det blir Space Invaders, liksom. Det er som å dra først fly over Atlanterhavet. Så flyr du til månen, og så har du romferie. Altså, det kan bare gå hjem her. Beklager. Jeg har stor respekt. Og, ja. Sagt nei, og jeg sitter her og skal bestemme. Ja, ja, meget ja, dyktig med ja. Kontrollpanelet der, det vil jeg si. Ja. Men, ja, men noen showman er du ikke. Du går dessverre ikke videre i norske talenter. Der gikk vel det kuleste innslaget vekk. Tusen takk for at du kom! Forferdelig! Endelig noe morsomt, og så går du vekk. Takk for meg. Vi får møtes på Løkka. Vi skal prøve å grine oss til det, for vi synes grine, at det her var så morsomt. Alex kommer til å grine hele uken. Der lot vi Wolfgang Amadeus Mozart gå rett ut.